Nå sitter jeg på bussen i Kristiansand sentrum, og rundt meg så er det veldig få som har på seg sikkerhetsbelte. Bruker du setebelte på buss? Nei. Hva er grunnen for at du ikke gjør det? Nei, jeg bruker det kanskje ikke fordi at ingen andre bruker det, som regel. Så holdt jeg på å si, jeg hadde nok brukt det hvis det hadde trender. Hvis det holdt jeg på å si, hvis det mange, altså, hvis mesteparten av folk hadde brukt belter i buss, så ville jeg tro alle andre hadde gjort det. Av og til, ikke sant, så er man sliten når man kommer hjem fra skole eller jobb og sånne ting, så jeg tenker bare ikke på den der i bussen, egentlig. Så det er kanskje bare ikke blitt så godt integrert. Fordi før hadde de jo ikke belter i bussen. Så, eller i noen av de i hvert fall. Så det er kanskje derfor. Hvorfor er det slik at det er mer normalt og naturlig å bruke setebelte i bil enn i buss? Jeg blir jo nødt til det, ellers kommer den der pipingen, vet du. Det blir pip hele tiden. Pip, pip! Fordi at det er noe du er vant til. Folk, og spesielt de unge, er veldig flinke til å ta på seg belten når de hopper inn i bilen. For det er en vane. Så kommer du inn i en buss, er litt mer sånn røsje og litt folk og litt lyd, og du setter deg ned i en stol du ikke er helt kjent med. Noen ganger så synes du beltet er litt tungt å dra i, litt uvant, og så lar du det være. Og så er det litt gammel vane at vi er ikke vant til å bruke belt i buss. Selv om det er påbudt med belte, velger vi å ikke bruke det. Selv om boten er på 1500 kroner, men flere er ikke klar over dette. Nei, jeg visste ikke det, men da må jeg jo nesten hoppe rett bak og sette på det settebeltet, fordi jeg vil jo ikke betale 1500 kroner til staten. De skatter jo, vet du, så det burde jo holde.